på plass på forsvarskonferanse i USA i en urolig tid. Sjefen for våpenprodusenten Nammo sier at det som skjer i Gaza går inn på ham. Det er klart, vi er jo tungt berørt av å se de voldsomme herjingene som pågår. Før helgen var eksport av våpen tema i FNs menneskerettighetsråd. Et flertall av land stemte der for å kreve stans i slik eksport. We also voice our shared concern at the clear risk posed by arms transfer to Israel. Også her hjemme har dette tidligere vært et tema for debatt, spesielt da om Nammos rolle som eksportør. Vi har også et ansvar for å sikre at det vi selger til tredjeland ikke videre selges. Nammo har nemlig et datterselskap i USA som produserer rakettkastere av typen M72. Disse er solgt til Israel enten direkte eller indirekte gjennom amerikanske myndigheter. Nammo-sjefen sier fabrikken der må følge amerikanske regler for våpeneksport. Som sier at man ikke har lov til å diskriminere i forhold til et eventuelt salg til Israel. Samtidig gir han uttrykk for at han forstår debatten i en tid der Gaza er under stadig bombardement. Når man ser det tap av sivile, er grusomt. Det er like grusomt for oss som for alle andre. Israels forsvar sier de gjør alt de kan for å verne om sivile liv, og at de følger internasjonal lov. Ja, dette skaper debatt, korrespondent Tove Bjørgaas. Det var du som snakket med Nammo-sjefen. Kan norske politikere hindre at våpen fra Nammos datterselskap havner i Israel? Det vil de sikkert slite med å få til, men de kan jo ta det opp med amerikanske myndigheter. Den norske forsvarsministeren Bjørn Ali Gram kommer blant annet hit om 14 dager og skal møte sin amerikanske kollega. Men som Nammo-sjefen sier her, dette er et amerikansk eksportregelverk. Det er viktig at en våpenprodusent ikke opptrer politisk, men det er altså økt debatt om dette, fordi USA har egne regler som sier at land som Norge ikke kan kreve at man varsler om hvor man leverer våpen videre dersom de er laget av en norsk produsent.